Seat Ibiza, det en kul liten bil på størrelse med Polo. Litt tøffere og røffere i designet. Jeg har testet en FR-versjon, som vil si at den svært godt utstyrt. Den har for eksempel 17 tommer alu på sommerdekk, 16 på vinterdekk, ryggekamera og adaptiv cruise og masse mer. Fortsette. Det komfortabelt å sitte i. Jeg skulle gjerne kunne vippet opp seteputen i framkant en centimeter, ellers var det veldig, veldig godt. Godt ratt, du har bra instrumenter, kanskje noen synes de litt analoge, men greit nok for meg, og infotainment-skjermen veldig god. Stor og god skjerm. Klimaanlegget godt, du har under klimaanlegget to USB-innganger for Apple CarPlay og Android Auto, og du har ladeplate. Kjøremoduser og masse utstyr. Prismessig så ligger denne bilen på 264.500 slik den utstyrt, og det faktisk helt komplett. Baksetet litt trangt for min del. Lademulighet har du tilgang til, sånn cirka i hvert fall, når du sitter bak. Og så har du bagasjeromsplassen. Den selvfølgelig noe begrenset med små biler, men vipper du litt på S-en på bagasjeromslokket her, så får du åpnet plass til 355 liter, og baksetene kan også legges ned. Det Seat gjør, som litt spesielt, det at du får låne gratis i 10 dager en større bil, hvis du for eksempel trenger en stor bil for å komme deg på hytta eller noe. Spennende.